som det vi er vindus for 400 år siden middag, og som er begravet der. Før du kan velkommen gjestene, så det er hjertelig velkommen menigheten som kommer og deltar i regjermessig i dag. Det var et minnesvang for lærdom, iver og mot. Selv om hans prosjekt mot reformasjon i Norge, Danmark og Sverige feilet. Klosterlasset brukte alle de midler han rådet over for å vinne Skandinavia tilbake for den katolske tro. Det var et høyt spill. Han brøt loven. Han førte kongen og hans embetsmenn bak lyset. Men hans begrunnelse var sjelenes frelse, og det er et alvorlig anliggende. Og at hans eksempel sier oss at intet offer er for stort for Guds rikes skyld. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Nelson, a prominent citizen of Tonsberry, who 400 years ago found his eternal resting place in Vilnius, an open to all languages, cultures and religions, capital of our homeland, Lithuania. Laurits Nilsson's memory lives on and will live on in both our countries, united by long-standing friendship and united by our people, as like Laurits Nilsson found his second home in Lithuania, many of our fellow Lithuanians found their second home here in Norway. Thank you very much. Herre, vi takker deg for din tjener Laurits Nilsson, som utrettelig arbeidet for å bringe den katolske kirke tilbake til Norden. I at vi som minnes hans liv og gjerning med din nådige hjelp må få inspirasjon til vårt virke i kirken og samfunnet. Velsign denne minneplate, og la den for oss alle som ser den være en stadig påminnelse om utholdenhet, troskap og mot i tjenesten for Gud og verden, ved Kristus, vår Herre. Amen. Hellig, hellig er Gud, sveva åt vår Herre kjær, og full är himmel, full är jord av all din Gud omsärre.